What's up? Fattig-misjonær her, a.k.a. Benjamin, og jeg hjemme. Velkommen til mitt heimekontor. Jeg har vært her nå i 1 måned. Jeg har hatt det sykt fett. Og i dag så har jeg bare lyst til å fortelle dere en kjapp historie. Og et spørsmål som du kanskje har til meg, det er veldig enkelt. Hvorfor er du en sånn crazy kristen, Benjamin? Og det er det jeg har lyst til å få besvare med denne historien i dag. Så let's go! Jeg vokste opp i en helt vanlig barndomskontekst. Jeg gikk på skolen, jeg gikk på fotball, jeg hadde lyst til å være kul, jeg brydde meg veldig masse om hva folk tenkte om meg, og jeg var ganske usikker på meg selv, sånn som de fleste unger er. Og jeg vokste opp i en kristen familie som gjorde at jeg ble eksponert for noe som var kanskje litt annerledes enn det du ble eksponert for, men jeg ble eksponert for Jesus. Hele livet mitt så trodde jeg at Jesus var virkelig, men det som var mitt problem var da at jeg var veldig skamfull for akkurat det. Jeg hadde ikke lyst til at folk skulle vite at jeg var en kristen. Faktisk, så hvis folk spurte meg, er du en kristen? Så prøvde jeg å være så unnvikende som jeg bare kunne, liksom. Jeg prøvde å late som om jeg ikke brydde meg så veldig, og bare si sånn, ja, foreldrene mine er kristne, liksom, så da er vel jeg det også, liksom. Men hele veien så trodde jeg jo at Gud var virkelig langt nedi der, men jeg hadde ikke lyst til å forholde meg til det. Men så kom det at jeg var 12 år gammel, og pappa sa til meg at Benjamin, nå skal du begynne å gå på ungdomsmøte. Og jeg hadde ingen lyst i det hele tatt, men fordi at det var pappa, så måtte jeg jo reise. Og da jeg gikk der, så begynte jeg å se noe som jeg syntes var veldig spesielt. Det jeg så, det var unge, kule, oppegående folk som brant for Jesus. Og det var veldig merkelig for meg, for at jeg så at det var så ekte, liksom. Og det det gjorde var at det tente liksom en gnist inni meg, og at jeg ble sulten på dette her. Så jeg husker at jeg var på bakerste rad på et sånt ungdomsmøte, da en sånn følelse kom over meg, av at jeg skjønte at dette her må du ta seriøst. Og jeg skjønte da at så mange ting i livet mitt hadde jeg gjort ut av egoisme. Så mange ting hadde jeg gjort som var feil, som hadde såret andre mennesker. Og der og da følte jeg meg som den verste personen i hele verden. Og så skjønte jeg at jeg hadde flyktet fra Gud i mange år ved det at jeg ikke hadde hatt lyst til å forholde meg til det. Og at jeg hadde bare prøvd å unnvike den titelen som kristen var. Men der, på den bakerste raden inni meg, så kjente jeg alle disse tingene, og jeg skjønte at dette må du ta seriøst. Så der husker jeg at jeg valgte den kvelden å følge Jesus. Jeg sa til han at Jesus, kan du være så snill tilgi meg for alt det vonde jeg har gjort, og kan du gi meg en ny start? Og det gjorde han. Helt seriøst, ifra den dagen av har jeg aldri vært den samme. Gud, han har forandret meg. Han har kommet inn i meg, og han har snudd ting helt opp ned. Jeg som pleide å leve i så masse egoisme. Jeg som pleide å bry meg så masse om hva folk tenker om meg. Jeg tenker ikke på den måten lenger. Gud, han har lært meg å elske mennesker. Til og med de folkene som hater meg og misliker meg og synes jeg er irriterende. De folkene, de elsker jeg genuint, liksom. Og Gud, han har tatt meg på en sånn reise der jeg har bare sett de mest crazy ting som bevis på at Gud faktisk er virkelig. Og han er så tilgjengelig. Og jeg har lært at han elsker meg, og at han bryr seg, og at han har en plan for livet mitt. Så det er derfor jeg er en crazy kristen. Det er derfor jeg lever livet mitt sånn som jeg lever da. Jeg har helt seriøst sett for masse til å tro noe som helst annet. Og jeg har lyst til å invitere deg og utfordre deg som ser på, at hvis du har lyst til å finne ut om Gud er virkelig, så spør han i kveld, Gud, hvis du er virkelig, kan du vise det for meg? Og så lover jeg deg at Gud kommer til å høre det, og han kommer til å gjøre noe i ditt liv. Takk for at du så på. Gud velsigne deg.